Halla, Force Norway her, og i dag skal jeg bare si tusen, tusen, tusen takk for alle som kom innom den streamen jeg hadde i går. Den ble veldig bra, og jeg koste meg skikkelig. Det var nesten 4 timer jeg livestreamet, så ja, det var dritartig. Så beklager at jeg streamet så mye, men jeg tenkte jeg skulle streame i dag også fra klokka 1 til klokka 7. Det blir vel 6 timer. 6 timer livestream har jeg tenkt å ha. Så med noen pauser og sånn, så begynner jeg å planlegge nå. Så ja, så håper dere kommer innom den. Og så fikk jeg nesten 100 followers på Twitch, og det er helt sykt egentlig. Så tusen, tusen takk for det. Så ja, så det er utrolig stor pris på det. Så snakkes vi. Men ja, ha det folkens, det er snart. Jeg klarer ikke å snakke etter. Jeg har ikke stått opp, men jeg har snakket, folkens. Ha det bra!